Oddbjørn? Oddbjørn? Hva er det? Her kommer jeg med kaffe til deg. Ja, ja. Takk skal du ha, vennen min. Hva er klokken? Snart 9, du. Åh, ikke mer. Det var fint. 9? Men hva i all verden, er det noe i veien? Du har forsovet meg, det er det som er i veien. Nei, men Oddbjørn, da... Ja, du vet at jeg skal stille på kontoret klokken 9. Nei, men hør nå her, da. Jeg har tid ikke mas, jeg er sent ute. Ut av badet, ut av badet. Hør på meg da, Oddbjørn. Skje, ikke mas nå. Kom ut av badet, heng i, heng i. Det er ingen der inne, far. Ikke mas nå, jeg er sent ute. Åh, er det ikke det? Hva er i veien med far? Han skal på jobben klokken 9. I dag? På en søndag? Ja, du vet det er søndag, du vet det er søndag, og jeg vet det er søndag, men ikke far. Men du heter Lillebjørn, har du brukt min høvel igjen nå? Ja, det er jo ikke noe blad oppi her. Far, jeg har brukt det til å sprette opp buksene mine med. Ja, så festlig da. Ja, da får jeg låne den barbemaskinen som jeg ga deg til jul da. Ja, beklager, den har jeg byttet i kassetter. Nei, du sier ikke det. Nei, jeg får anlegge skjegg da. Kan du tenke deg å høre på meg litt? Nei, jeg kan ikke tid til å høre noe, jeg må kle på meg. Ja. Han er spennende, gæren. Fortell han det, mor. Jeg vil gå inn til dere selv, dere alle. Og gå glipp av moroen, og han finner ut. Moroa. Altså, kan ikke noen komme og hjelpe meg her da? Jeg finner ikke strømpene mine. Du, jeg har noe å fortelle deg, vennen min. Jeg har ikke tid, kan du ikke heller ringe til meg på kontoret da? Jeg skal ikke du på skolen da? Nei. Hvorfor ikke? Skolen er stengt. Og jeg også streiker lærerne også nå. Det er søndag i dag, vennen min. Søndag? Ja, søndag. Søndag? Ja, den dagen som kommer mellom lørdag og mandag, vet du. Hvorfor har du ikke sagt det med det samme, da? Gå, dere. Ja, men hva er det du gjør, da? Jeg skal legge meg. Nei, da. Nå som du først er våken, så kan du vel bli oppe, vel? Bli oppe? Det er jo søndag. Ja. Og hva så? Nei, da. Det står skrevet. I 6 av ukens dager skal du tjene ditt brød i ditt ansiktsved. Men på den 7. søndag, da skal du hvile, da skal du slappe av, da skal du ikke jobbe i det hele tatt. Og ikke din sønn, og ikke din datter, ja, som ikke jobber noen av de andre dagen heller forresten. Og heller ikke din tjener eller ditt asen. Åh, det må være meg det der da, takk skal du ha. Ja, kom nå da, kom nå da. Nei da, nei da. La oss nå legge oss og gjøre som skriften sier. Nei, ikke tale om. Tenk på alt det du kan gjøre i stedet for å kaste bort dagen i sengen. Hva da, for eksempel? Åh, vet du hva? Jeg er så lei, kom da! Jeg er så lei av søndagene her i huset! Kan jeg ikke få sove da? Nei, du og ungene, dere sover nesten til middag. Så går Sissel til noen venner, og Lillebjørn fyker ut og demonstrerer for eller imot et eller annet, mens du sitter foran TV-en og glor, enten det er sending eller ikke. Vet du hva? Søndagen er den eneste dagen vi har fri, og vi burde gjøre noe sammen. Ja, det. Du har rett i det. Familier burde gjøre ting sammen. Ja, ikke sant. Jeg skal finne på noen gruppeaktiviteter til neste søndag. Nei, du oppleder deg. Nei, du gjør det, jente. Jeg fryser ihjel. Det sa jeg. Altså, for et hundeliv. Lillebjørn. Har du lagt deg? Mor, jeg får ikke sove i dette bråket her! Og ingen demonstrasjoner på deg i dag! Mor, må du bråke sånn? Jeg må hvile, jeg skal treffe Petter klokken 1. Ingen Petter på deg i dag, du. Hvorfor ikke har jeg gjort noe galt? Ja, det skulle jeg også gjerne vite. For en gang skyld så skal denne familien tilbringe en søndag sammen, skjønner du det? Hvorfor det? Ikke spør om hvorfor, du bare kler på deg. Og du også, og du også. Vi skal bort vekk sammen. Ja, kan vi ikke være sammen her hjemme da? Neida, ikke tale om. Det er en deilig dag, og vi tar bilen og drar på tur. På tur? Ja, på en liten utflukt. En utflukt? En utflukt. En utflukt? En utflukt. Ja, nei takk du. Aldri i verden. Så nydelig.
Kjempetulling! Kjempetulling! Nei, vi har kommet galt. Dette er helt vilt, dette. Jeg har sagt det hele tiden, jeg. Men du må da vite hvor vi er, Liv. Hvorfor skulle jeg vite hvor vi er? Ja, du har jo sittet med kartet hele tiden. Jeg kan ikke lese kart i bilen. Det hopper opp og ned. Ja, du skulle hoppet opp og ned sammen, da, vet du. Ja, jeg prøvde det. Men når jeg var nede, så var kartet oppe. Så når jeg var oppe, så var kartet nede. Så er det ikke så greit. Ja. Jeg kan vel ikke noe foran det. Nei, da var det. Vel. Vi forstår. Langt ifra, det er bare at vi ikke er riktig der hvor vi er på kartet. Vis meg hvor vi er på kartet. Ja, altså, nå skal du se her. Altså, da vi tok her fra Riksveien, så kjørte vi til høyre, ikke sant? Jo. Og så kjørte vi til venstre, og så kjørte vi oppover. Husker du det? Langt fremover skulle vi fram, og så til venstre, og så skulle vi rett på til... Nei, jeg vet ikke hvor vi er i. Med andre ord, du har kjørt oss vill. Nei, er det noen som husker det skiltet vi kjørte forbi nede i her et stykke? Ja, jeg så det. Og gjorde du det? Ja. Ja, det er fint. Skal jeg se om jeg finner det på kartet her, så vet vi hvor vi er. Hva sto det på det skiltet, du? Ja, du finner ikke det på kartet. Jo da, dette er ikke noe vanlig kart, det skjønner du. Dette her er en meget fin kart. Det står alt mulig her. Her står det stavkirker og så krigsmonumenter og ja, fosser og gravhauger og alt mulig står det. Hva sto det på det skiltet? Ferist. Hva? Hva sier du? Ferist? Fe! Hva for det? Ferist! Åja, sånn. Står det på kartet, Oddbjørn? Nei. Bare innrøm det, far. Du aner ikke hvor vi er. Ja, så se på kartet du og se om du kan finne ut av det, da. Jeg begynner å bli sulten, jeg, dere. Jeg er sulten, jeg. Vi spiser her. Nei da, vi spiser ikke før vi er fremme. Fremme hvor? Ja, det vet jeg ikke ennå. Hvordan kan du vite når vi er fremme, da? Ja, nei, vi bare kjører til vi finner et hyggelig sted, og da er vi fremme. Jeg vet om et kjempehyggelig sted, jeg. Ja, hvor da? Hjemmet vårt. Tror du vi ser det igjen noen gang? Ja, sånn som dere snakker, så er det veldig høyst tvilsomt det, da. Du, Lillebjørn, ta Bjørn ut av bilen, altså, får litt frisk luft. Jeg skal gjøre det. Ja, så vi er her. Ja, selvfølgelig er vi her. Nei, jeg mener her. Hva? Nei, her. Hvor? Har du det bra, Bjørn? Dere, jeg tror han har blitt litt bilsyke, jeg. Stakkars! Ja. Det er din egen skyld når du drar med deg en ondulat på biltur. Ja, men han hører deg til familie. Ja, han ville bli med. Ja, hvordan kan du vite det, da? Fordi han satt i bur og så på oss. Han skjønte vi skulle på tur. Dere? Nå tror jeg vet hvor vi er. Ja, hvor da? Alt gikk greit til vi kom hit. Ser du det? Ja. Så ble noe borte for meg her, skjønner du. Der. Ja, hvorfor det? Jo, for da satt jeg med lukkede øyne. Ja. Du kan ikke lese kart med lukkede øyne, vennen min. Det var jo for at du holdt på å kjøre på den mannen med motorsykkelen, jo. Nei, han forbanner det råkjøreren, ja. Ja. Han kjempetulling. Han svingte rett foran meg. Kjørte forbi en sving, jo. På toppen av bakke. Og skvisa ned i grøfta. Og skjelten ut att på til. Ja. Hvor er det vi er, sa du? Her. På denne svingete veien her. Å nei, du, det håper jeg inderlig ikke. Hvorfor ikke det? Nei, for den svingete blå veien der, det er en elv, det. Så les kartet, du, da. Hvor mange dager tror dere tar før det blir meldt savnet? Kanskje noen legger merke til posten. De hoper seg opp foran døren. Så morsomt. Du burde være med i kom i kveld, dere to. Kan vi ikke reise hjem da, Oddbjørn? Ja, vi kan jo ikke reise hjem når vi ikke vet hvor hjem er den. Kan vi ikke bare bli her?
Ja, ta noe rolig, ja. Du må ikke få noe panikk for dette her, skjønner du. Ja, nei, ta det rolig, men jeg ordner dette her, jeg. Ja, pappa ordner alt, vet du. Jeg skal orientere meg etter sola, ja. Altså, skal vi se. Sola slår opp i øst, og så går den ned i vest. Hør, høvding Røde Øye taler. Nå er klokken akkurat 11:50. Aha. Altså, hvis jeg står med ansiktet sånn, så med sola sånn på venstre kinn, så ser jeg med andre ord rett mot syd. Unnskyld meg, Columbus, hvilken rolle spiller det? Ja, men, ja, det er helt opplagt det. Altså, da vi tok av fra Riksveien, så kjørte vi vestover, ikke sant? Jo, jo. Ja. Så hvis vi nå bare fortsetter å kjøre rett syd, så må vi før eller senere ankomme et eller annet sted. Rett i Nordsjøen, kanskje? Ha, ha, ha. Nei, altså, la oss nå kjøre sydover, da. Kom igjen, inn i bilen, da. Kom igjen. Nei, Oddbjørn, vent litt her. Kom og sett deg inn, vi skal kjøre nå. Ja, men Oddbjørn, da. Ja, hva er det nå, da? Skal vi bli stående her? Ja, jeg er redd for det, du. Hvorfor det? Dekket er flatt. Nei! Er du sier nei? Jo, jeg sa det var glasskår i den svingen der. Se her, her, da. Hva? Nei, nei, altså, helt på fellingen. Kan du blåse opp igjen, tror du? Blåse opp? Nei, det er vel ikke noen ballong? Da spiser vi. Nei. Hvorfor ikke det? Nei, fordi vi må legge om jul først. Ja, det er min skyld og alt sammen. Jeg skulle la dere få sove. Ja, ta den rolig da, venner. Nå må du ikke bli fortvilet da. Det er ikke noe farlig, skjønner du? Okay. Nei, det er bare en liten forsinkelse. Juleskift har bare et par minutter, det. Ja, gjør det. Ja. Dra spakken. Lukk opp panseret da, Sissel. Det er ikke noe vits i det, vel? Hvorfor ikke det? Lukk det opp da. Ja, vel. Sånn, ja. Takk skal du ha. Sånn, nå skal vi se. Ja, husker du ikke det da, Oddbjørn? Vi tok jo ut reservehjulet for å få plass til matkurven og campingstolen. Ja, jeg husker det. Var du som foreslo det? Ja, jeg husker det, takk. Kanskje vi kan lappe? Lappe? Med hva da? Et stykke geitost fra nistekurven? Bare spurte jeg. Ja, men herregud, jeg har jo slangeløst jeg, Liv, ikke sant? Jeg må gå et eller annet sted og finne en bensinstasjon og jeg kan få kjøpt meg et nytt dekk, ikke sant? Ja. Kom med jekken da, lillebjørn. Vi må ha hjulet her. Jekken ligger helt underst, jo. Er det nødvendig å ta av hele hjulet? Tror du på fortet av meg? Tror det blir regn? Hva sa du? Det blir visst regn. Regn? Ja, det er jo bare det som mangler nå. Så. Ga det seg vist. Mor, kan ikke vi spise nå? Jeg er dødssulten. Nei, vi må vente til far kommer. Hvis han kommer da. Ja, vi får vente litt til. Han må da ha nok tid til å finne en bensinstasjon nå. Ja, han er her sikkert hvert øyeblikk. Hei, Halstein. Ja, motorsykkelen din er ferdig, du. Ja, den ble nesten ødelagt for godt for en time siden. Ja, jeg var ute og prøvkjørte den, så var det en tulling som nesten kjørte meg ned. Han presset meg ut i grøfta. Ja, ser jeg den igjen, så skal jeg inn en omgang. Han skal ikke kjøre igjen på lenge. Ja, bare kom og hent sykkelen når du vil, du. Hei. Hallo? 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 Er det noen her? Hallo? Hallo? Hva er dette? Den sitter fast! Hva sa du? Den sitter fast! Hva sa du? Den sitter fast! Unnskyld. Den satt fast. Hva er det du vil da, dama? Jeg har et lite problem. Jeg har et punktert dekk.
Da har du et stort problem. Det er stengt her på søndagen. Ja, nei, jeg mente ikke å få lappet det. Jeg mente å kjøpe meg et nytt dekk. Et nytt dekk? Ja, hvis det var mulig. Og hvem dimensjon da? Ja, det er 5-60-15. 5-60-15? Ja, det er mulig å ha det. Å, sier du det? Det ville være kjempefint, altså. Takk. Ja. Ja, det var hyggelig å treffe et koselig menneske. Ja. Jeg mente ikke å være ubehagelig, men jeg har hatt en trasig dag. Ja, altså, ja, ja. Jeg har hatt en fæl dag i dag, jeg også. Det var en tulling som presset meg ut i grøft, gutt. Ja, altså, ja. Ja, det er mange tullinger på veien om dagen. Ja. Bilbølle? Ja, subtrafikanter. Akkurat. Skulle ikke ha lov til å ferdes på veien i det hele tatt. Se en igjen, så skal jeg høgge den opp til småved. Ja, ja, akkurat. Det ville vært til pass for det, ja. Kjører du forbi meg i en sving, gutt? Ja, så. Ja, jeg var også utsatt med en sånn kjempetulling i en sving i dag. Du hadde på te på en bakketopp. Ja, ja. Hadde ikke jeg reagert så kvikt som jeg gjorde, så hadde jeg... På en bakketopp, sa du? Akkurat. I en sving? Ja. På motorsykkel? Ja, jeg var det. Hvordan det? Hva? Det er ingenting, ingenting. Skal vi se. Så du ansiktet på den tullingen? Nei, det gikk så fort. Men han hadde sånn moderne sixpence. Var det gul folkevogn? Ja, så, ja. Ja, nei, jeg har Opel, ja. Blå Opel, ja. Blå over det hele. Det var vel en sånn søndagskjører som var ute med familien? Ja, nei, jeg er helt alene, jeg. Ja, bare jeg, helt alene. Hei, far. Helt alene med min sønn. Mor begynte å bli redd fra deg. Ja. Og min kone. Sissel er blitt sulten. Ja, og min datter. Det er bare oss fire, altså. Det er bare oss fire helt alene med i vår blå Opel. Hva er det du snakker om? Vi er gul folkevogn. Ja, jeg skjønner, vi er på en liten sånn søndagsutflukt, bare for familien helt alene, og så ondulaten, og så var vi så uheldige å kjøre oss vill, og så punkterte jeg da. Ja, hva skal du ha for dette dekket da? Du får ikke noe dekk. Ja, men hvis jeg ikke får noe dekk, unnskyld, hvis jeg ikke får noe dekk, så kan jeg ikke få kjørt hjem, vet du. Da gjør jeg befolkningen her i landet tjeneste, ja, men... når jeg holder sånne tullinger som det borte fra landeveggen. Du kan gå hjem! Så, alt klart. To timer. Det var sannelig på tide. Ja, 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 ja. Dere må da ikke klage. Det var meg som måtte fly halve Norge rundt for å finne en bensinstasjon hvor jeg endelig kunne få tak i et nytt dekk. Det har ikke vært noe juletrefest å sitte her og vente heller, vet du. Nei, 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 men nå er noe alt i orden av livet, ikke sant? Mm-hmm. Nei, bilen er klar. Regnet har gitt seg, så nå kan vi begynne utflukten vår, da. Men skal vi ikke kjøre hjem nå, da? Ja, nei, nå skal vi kose oss nå. Hva? Jeg er sulten, ja. Nå vil jeg ha mat. Kom igjen, ta frem maten, da. Ja, maten, ja, det beklager, ja, men du skjønner at vi måtte spise mens vi ventet på deg, hvis jeg er ikke sikker på om det er så mye igjen, ja. Nei. Det er det ikke, nei. Beklager, far. Veldig lei oss, far. Ja, men du kan ikke reise hjem da du var. Nei! Har du fått tvunget oss med på utflukt, så skal det pinende være utflukt også. Ja, men jeg har deilig forekål hjemme. Ja, men skulle vi ikke på utflukt, da? Og karamellpudding. Vi drar hjem. Ja, ja, ja. Takk og fri. Inn i bilen, Anne. Men far, vent litt! Hva er det for noe? Hva er det for noe? Det er Bjørn! Han er borte! Borte? Er du sikker på det? Døren til buren er åpen. Nei, men... Han har stukket av. Nei, litt av en smarting. Stakars Bjørn. Samme. Er du sikker på at dere ikke har brukt den til pålegg, da? Det der var ikke morsomt, Oddbjørn. Vi har mistet Bjørn.
Nei, ja, men han finner nok veien hjem igjen, vet du. Han er ondolat, far, ikke brevdue. Du kommer aldri til å finne veien. Ja, men han kan jo snakke. Han kan spørre om veien, da, vet du. Rå er du. Ja, vi må vente her til han kommer tilbake igjen. Ja, vi kan i hvert fall ikke bli stående her hele dagen. Så. Ja, kom inn, Assis, vi leter etter den. Ja, gjør det. Ja, sånn er det. Fjærfjolse der. Ja, vi får gå mangar da, dere. Ja, ja. La oss det. Hold det, Lillebjørn. Liv, du går der, ikke sant? Ja. Ja, og så går du, Sissel, jeg får gå der da. Og så går Lillebjørn der, ikke sant? Okay. Ja, det er fint. Og så får jeg gå der. Hei, hei, dere, kom. Der er den. Hvor? Da sitter dere borte i grana der. Se grana. Nei da. Jo. Bjørn er jo gulgrønn, han. Det der er svartrås, det. Ja, ja, vi kan jo spreie inn. Det er ingen som ser farlig. Du kan si sånn, far. Ja, av og til så lurer jeg på hvorfor jeg giftet meg med deg, altså. Jeg beklager. Bjørn! Bjørn! Hvor er du? Bjørn! God dagen! Hei! God dag! Ja, har du vanskeligheter? Ja, vi er ute på en liten søndagsutflukt, og så har vi mistet lille Bjørn. Ja, men det var å lete å høre. Ja, nå er hele familien gått for å lete etter den. Ja, men kan du med kunne hjelpe? Å, tror du det? Ja, det ville være veldig snilt om du kunne hjelpe meg. Ja. Hvor gammel er den vesle kroppen? Han er 4 år. Han er 4,5. Ja. Ja, men du, hold frem og leite du, så skal jeg få tak i hjelp. Ja, tusen takk. Det var veldig snilt. Ja. Men da leter jeg bortover her, ja, og så kommer jeg tilbake hit om et øyeblikk. Ja, det er greit, det er fint. B14 kaller det 20. B14 kaller det 20. Over. S20 er over. Ja, er det du, Gudmund? Er det en tøste enn dette? Du, jeg tror vi har arbeid for hundaden her. Ja, det har vært borte en liten gutt. Bjørn! Bjørn! Er det deg? Nå, men! Det var jo svarte kranskøven! Unnskyld, fru. Eller, frøken. Nei, jeg mener selvfølgelig fru. Hva er det du står og glor etter, da, din kikker? Nei, jeg er ikke kikker. Jeg bare kikker etter en liten... En liten pip-pip. Den finner du i hvert fall ikke her. Nei, jeg gjør vel ikke det. Vi må se å helle vekk, da. Ja, takk. Ha det godt. Gråt av vennen min. Hvor er det blitt av far? Her kommer han! Nei, men i all verden! Hør det med deg? Jeg snublet bort her. Nei, men... Er Bjørn kommet tilbake? Nei. Du kommer aldri til å se ham igjen. Ta nå med ro da, vesle jenta mi. Du, jeg skal kjøpe en ny ondulat til deg. Jeg vil ikke ha en ny. Jeg vil ha Bjørn. Da kan du se hva denne utflukten din har stjelt i stand. Utflukten min? Ja, det er det. Nei, hvorfor? Ja, men... Er det ikke mer med hjelpen? Nei. Ja, det er den politimannen jeg snakket med. Han har lovet å komme og hjelpe oss å lete. Å, så fint det. Så flott, tusen takk. Det var fint. God dag. God dag.
Du har ikke sett noe til henne enda? Nei, nei, dessverre, vi har ikke det. Nei, vær ikke bange. Med disse to skal det gå fort. Ja. Ulv og varg, de finner nok. Ja, se. Unnskyld, men forstår de to der at vi er venner? Oh, ja. Ja, du vet, ellers så hadde de røket på deg med det samme. Hva sier du det? Ja, det er snille bilsen. Ja, vi får vel komme i gang. Ja, ja, det er fint. Se, men har du noe som en eig som hundene kan lukte på? Noe som bikkene kan lukte på, så de kan få tatt sporet, liksom. Akkurat. Ja, vi har jo buret. Ja. Hva for noe? Det her er buret. Oi, jeg visste. Ja, det er noe han bruker å leke med det, ja. Nei, det er... Nei, det er et ordentlig bur. Det er, det er der vi har den. Ja. Jeg mener du at du held den i bur? Ja, men det er stort, altså. Ja, men likevel da. Ja, men han liker det. Han liker det, ja. Han har en liten stige der inn og en liten trapes. Og, sånt lite badekar. Ja, så? Og så får han 2 frøringer i uken. Ja. Er det alvor dette? Ja, visst. Vi har buret her. Her har vi buret. Ja. Nei, men der har vi jo Bjørn. Han er kommet tilbake. Bjørn! Det er jo en fugl. Ja, det er en fugl, ja. Selvfølgelig. En fugl! Ja. Ja, hva trodde du da? Han trodde det var en bjørn. Trodde vi hadde en virkelig bjørn i det? Han trodde vi hadde en ordentlig bjørn i det? Se med, har jeg kjørt 25 kilometer for å hente hundene, og så 25 kilometer tilbake satt hit, for å så lete etter en fugl? Ja, unnskyld, men altså, jeg tror jeg misforstår litt nå, for det var jo ikke min feil det. Jeg beklager. Stille ut. Så ja. Nå skal vi ta og gå en liten tur med. En liten tur bort til det treet der. Og om den krøppen der, da ikke har kommet seg av gare, da skal du få ta han. Nei, vi drar! Nei, det er nu! Thank you.